2 With my baby's feet, absolutely nothing. What is cool? Being a jerk, not cool. Spend my money on other women. Yeah. I ain't gonna quit it. It feels too good. Crazy cats, crazy cats. Who are all those crazy cats? I don't know how and I don't know why. You just get to love them. Hey. Du er nesten ikke hjem. Velkommen tilbake! Velkommen. Er det så lenge siden? Så du den spretterten? Så den spretterten? Ja, det var noen bakke, var det. Det var dårlig. Jeg bare så på den her... Skjøyta ordet. Au. Iu! Iu! Ja. Ja. Nei, men... Med den fancy sangen der, så vet vel alle hvem... Hva dette gjelder? Ja. Jeg jo, var jo her. Ja, da er det på tide å legge fra seg den, for nå er introen over. Så var vi på butikken og skulle ha litt mat. Jeg sverre en katt. Slutt å sverre katten mine. Ja. Og tilfelligvis så så vi det der. Ja, disse fine her, voksne her. De er kjempefine. Ja, nå er jeg fine. Skal vi noen andre se dem? Vise dem uten å kaste dem. Kom igjen. You can do it! You know it! Angry Birds, lesketrekk. Paradise og Tropic. Jeg har mistanke om at den her smaker tropisk. Ananas i hvert fall. Kanskje? Hvis det er forskjellige smaker. Ja, jeg tenker noe det er det. Den er ikke så gjerrig vel. Paradise, den smaker sikkert sand. Ja, fordi du... Sand. Hvit sand, ja, fordi det er det som er paradis. Er det så mye å si da? Er det bare å sprette opp igjen og... Sprette opp igjen og... Lukte på en... Ja. Høy. Det er tropik, ja. Lukte tropik. Lukte mye paradis. Litt tropo. Hvor mange millioner kostet av hver boksfest? Jeg tror det var ganske rundt. Normal. Ja, 13-14-15. Ja, ish. Ish, ja. Det er så billig, ja. Godt væremerke. Oi. Dette ser kjent ut. Dette tror jeg har vært borti før. Vet du hva? Det der ligner. Jeg skal vente til jeg har smakt det, men... Skal jeg vente og si det til da? Det ser ut som det lukter. Ja. Jeg ser søt. Ikke cute. Høy, hva er det? Ja. Det var ikke så mye smaker. Litt smak bare. Så frisk. Veldig leskende. Mm. Han lukta litt som rosa panterbrus som jeg prøver å få tak i. Men han smakte litt som... Du har rett smaket veldig bra. Og Fanta Exotic. Ja. Smaker mer. Det, ja. Det er lenge siden jeg drikker med, tenker man. Litt av den spesielt, den er. Den var litt kraftig i smaken, man. Litt sånn faris. Ja, det er så riktig. Da har vi definert den, hvis du tar faris og blander inn tropik. Ja. Jeg liker ikke faris. Så. Ikke heller. Men det er det. Ja, så lenge jeg smaker og sånn. Nei, det er det som er hele verden. Jeg tror bare at det er eplesaftig. Smaker. Jeg står og har fruktsafter av konsentrat, så denne her smaker litt mer ananas. Sikkert mango har jeg inntrykt av det. Ja, igjen. Hva er i? Lukter det. Før med den der vi går. Hvor? Det var noe fruktaktig, det vet jeg. Det er ikke mango. Vi har lukta den før. Ja, vi har alle lukta den før. Jeg tror det er ananas, faktisk. Jeg skal ikke se helt ut fra da. Det er som hvis du ser noen sånne katter som kommer gjennom bakgrunnen
av det fjellene eller noe de kom til å ha, som er bak oss. Vet ikke hva som vi kan bak oss. Det lyser det, jeg ser det. Jeg ser dårlig å skifte briller. Nei, jeg skulle ta først. Å, gud, meg, det var bruset til det. Å, gult. Å, gult er kult. Det var ikke påsynkult, det var det ikke. Det lukta veldig mye som ananas. Veldig søt ananas. Det er nærmest jeg kommer. Narnanas. Jeg klarer ikke å sette den der, altså. Det var ikke vond. Det var den ikke. Jeg tror jeg fint kunne klart meg med en boks. Det foretrekker den andre. Jeg har gått om til mange etter over en boks. Ja. Det kjennes ut som den la seg på tunga. Jeg synes det var det. Jeg synes den. Den! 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 Jeg synes det var rett. Jeg setter han. Jeg er både eldre og større enn deg. Og jeg er både eldre og større enn dere begge til sammen. Da er du gammel, da. Nesten. Da er du gammel, jeg har større. Står en pensjonist, du. Ja. Jeg har haft det. I'm getting too old for it, shit. Yeah. Nei, altså, nå kan det hende at det er lenge siden jeg har spist drikker av munnen, men jeg synes det var en viss likhet med vaner av munnen, på en måte. Litt surheten, kanskje? Bitter. Ja, akkurat det der som la det. Den smaken som var på fjea. Mm. Ja, men da får vi bare forurense da. Ja, så jeg begynner på den siden, altså. Dirt. Oi. Og i alt så har vi noe som ligner på den første vi drakk, bare litt tokte. Blodig speil. Og hva? Andre slok nå. Å ja. Fortsatt søt. Ja. Double smøt. Smøt med søt. Ja. Takk peil. Ja, men. God. Absolutt. Absolutt. Altså, jeg synes begge var gode, og ifølge deres teologi. Teori? Teori. Teologi, det er noe helt annet. Jeg er blom. Teori, så skal godt pluss godt bli bæsj. Ja. Men siden du har blitt slått i lys noen gang før, da. Ja. Men den er fortsatt tilnærmet lik på mye. Det er sant. Ja. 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 Jævlig fullsyret, da. Ja. Veldig. Ja. Det var kanskje enden min som er... Du kan ikke styrte en sånn uten å få der hår og under der. Åh, tenk luftsmerten. Oi, oi, oi. Nei. Ja. Men det var det for denne gangen. Ja, det var en. Litt spesielt. Det var det. Så. Til neste gang, egentlig. Ja. Ja. Håper å glemme, men... Du hørte sangen. Yes. Da. Ja. Da er det bare å si å... Løp og kjøp, og... Ja. Det er god. Jeg kan vinke, jeg. Gjør det på meg i stedet. Jeg synes man tenker. Yes. Hei, Holte. Hei, Holte. Yes. Between a rock and a hard place, I'd rather be hard in a squishy place. Oh, yeah. Pusset. Pusset. Bare sånn glory-effekt rundt bakken.
Jesus. Oh, and I have the shadow. Jesus Christ. Oh, shadow. That's what he needs to do. Of course. Gli gli bobbla sono me. Ciao. Move it, move it, move it. Ja, da må du hoppe over meg. Kikker rundt. Angry birds. Nei, det er... Bare jeg som skal få lov av hatten min. Yes. Fordi jeg glemte hatten min igjen. Og Stan har ikke noen skaffet seg hatt. Aldri brukt hatt, ja. Mi. Oh, la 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 la. Doremi. Jeg tror det lyser. Doremi, fasfasino. Åke meg. Ja, ødelegg jo høyt, Anne. Vær så snill. Nå vet du vel det. Det vil bli. Det vil ikke bli hus. Don't not the face! Not the face! You would hit the guy with glasses, would you? Don't hit... You would not with it, because that's...